Har du et gammelt hus med oljefyr? Følg med her. Du kan spare inntil 80% på fyringsutgiftene ved å bytte til Daikin varmepumpeløsning og få Enova-støtte ved å gjøre tiltak i år. 1.1.2020 blir oljefyring med fossil fyringsolje forbudt i Norge. Da opphører også Enova-støtten til omlegging fra fyrkjele til varmepumpe. Østlandske Varmesenter AS er autorisert Daikin-forhandler med flinke fagfolk og mer enn 25 års erfaring med varmeanlegg. Daikin Alterma 3 R32. Den revolusjonerende luft-til-vann-varmepumpen benyttes mot husbankhus fra 70-tallet, eller hus med lavtemperaturradiatorer, viftekonvektor og eller vannbåren gulvvarme. Den gir 65 grader vanntemperatur og produserer alt av varmt tappevann. Vi gjør hele jobben, inklusive fjerning av oljetank og rensing av radiatorsystemet. Ikke vent! Kontakt oss i dag for en varmeprat på 22 66 65 90. Eller gå inn på www.ost-varme.no.